Sånn. Verdens sterkeste chilikalender. Jeg har spist 5, fikk den i dag. De var ikke så ille. Nå er jeg kommet til nummer 6 her i Sivert. Og der har vi en hodeskalle. Det står, ikke spis disse hvis ikke du tåler ekstrem sterk chili. Ja, nei, men det gjør vel. Hvorfor? Går det bra, Sivert? Ja. Tror du det går bra med pappa? Det her var jævlig sterkt. Ok, den var ikke så ille faktisk. Den var på tunga. Åh, jeg var sånn. Rett på tunga. Ikke så mye ellers. Veldig på tunga. Men ikke noe svetting. Ikke noe. Nei. Ok, da var ikke den første hodeskallen unnagjort. Da har jeg trua.